Hei, Aksel Magdal. Du er vår lørdagsgjest. Det har du vært tidligere også, men da var det en annen grunn. Nå er du i Klaipeda av alle steder, fordi du skal forberede deg på Europe Race, som er da en del av The Ocean Race, eller prologen til The Ocean Race, som igjen er efterfølger av Volvo Ocean Race, som du har vært med på aktivt flere ganger, og har fulgt med selvfølgelig. Fortell meg litt om dette prosjektet som du er med på akkurat nå. Ja, det er et polsk prosjekt. Det er den gamle Mapfre-båten. Så det er jo litt det er jo litt sånn lavprofil prosjekt, for å si det sånn, fra vår verden. Så Mapfre, har de... Mapfre, det er altså da en Volvo 75? Eller Volvo 70? Det er Volvo 65, ja. Ja. Volvo 65, ok. Ja. Så det er den enkeltklassen? Ja, så det er den som Mapfre seilte i det siste reset, da. Akkurat. Hvor de gjorde det ganske bra. Så er det jo er det polsk eier og polske unge karer. Ikke så ulikt en del sånne litt lavbudsjett prosjekter har, litt sånne nasjonale prosjekter her, som prøver å etablere en base for å være med i de store regattaene. Så det er en gjeng med unge polske seilere. Han yngste trengte ikke covid-test for å reise her, sa han, for han er under 16 år. Så da regner som barn. Så, men de er vel sånn rundt 20 i snitt, tenker jeg. Polske talenter, og så har de fått inn... Hyre de noen proffer da, for å dra dette et skritt videre. Både båten og den tilstand den er i, så den skal være i shipshape og for å overføre erfaring til de unge. Da. Så det er Bao Becking og Jens Dolmer og Simbad fra Spania. Og egentlig skulle vi hatt Pablo Arat også, som var vaktkapten på Mapfre, men han ødela kneet rett før vi skulle starte her. Så det er også fire internasjonale som er med, profesjonelle, og så er det de unge. Skal de rotere litt de unge polske? Så vi har vært en uke i Polen og gjort klar båt. Så da er det selvfølgelig mye å jobbe med alltid når sånn båt er en stund siden har seilt og ikke hatt proft shore crew i den perioden. Så det er jo ganske involvert å holde de båtene i gang og vedlikeholde og erstatte ting som går i stykker. Det er jo litt sånn Formel 1-utstyr. Det er ikke laget for å bare stå år ut og år inn. Det er laget for lett og med lette kabler og for å få en del vedlikehold. Så er det jo ganske våte båter inne. Så på mitt område for eksempel så har du en tendens til å bli litt dårlig koblinger etter hvert og litt forskjellig sånt. Ja, for det er, du har ansvaret for elektronikken selvfølgelig, som du skal bruke i navigering. Ja, sånn er det stort sett. Det blir jo naturlig sånn. Det er jeg som skal bruke det, og det er jeg som kan det. Så bortsett fra i de store prosjektene hvor det er egne elektronikk shore crew, så er det jeg som har ansvar for det. Og nå har vi brukt litt tid på det. Den virker greit på båten nå, så det er noen ting som ikke virker enda, litt sånne mer avanserte sensorer, men vi har fått på plass, vi begynner med de mer basistingene, så vi kan få en posisjon og få vind og fartdata fra båten, og så går vi etter hvert videre på satellittkommunikasjon og litt mer avanserte båtfartsensorer og de litt tingene som ikke er sånn helt viktig for basisseiling da, ombord. Så det regner med vi vil bruke de to ukene nå under prologen til Europa-reise til å gradvis få båten opp på i fullt resenivå. Men det å seile så på lag med Bobo Becking, det er ikke noe nytt for deg, for dere har seilt sammen på mange forskjellige båter. Alt fra J-båter til maxireter og andre ting de siste årene? Ja, vi kjenner hverandre veldig godt. Og sammen med Jens Dolmer, så vi har vært der. Det er en gruppe på 5-6 som er kjerne i flere team
rundt omkring. Så det er veldig, det er veldig praktisk og gjør det enklere å reise bra det. Så lite friksjon og lite tidstapp og kommuniserer veldig greit sammen. Så spesielt på de sånne landjobber og sånn, så er det veldig åpenbart hvordan arbeidsfordelingen skal være og sånn. Så er det klart at på vannet så må vi få trent opp nivået litt sammen, og vi har sagt så lite som vi har gjort det siste året, alle vi. Ja, for det er litt av et sprang dette, for du har vært hjemme i pappapermen god stund, og akkurat sært på nesten et år, vel? Ja, vi avbrøt da regattaen i Karibien, da covid slo inn for fullt, og begynte å spre seg i Europa. Så da, det var vel i mars for et år siden da. Mm. Så siden det så har det vært noe seiling, men det har vært lite regatta. Vi har hatt litt treningssamlinger, og så har det vært en del ting som har blitt ja, litt kansellert, litt halvveis, fordi plutselig noen har hatt nærkontakter som har vært smittet og så videre. Og så er det jo litt vanskeligere med flighter, og så det har vært litt vanskelig å planlegge, så det har vært lite seiling, så det har vært greit nok for meg det, men det blir spennende å se. I andre enden så er det sikkert en del prosjekter som har hvor det ikke er åpenbart at de skal starte opp igjen etter en sånn pause da, hvor for eksempel folk har, hvor de dyktigste folkene har, mens de prosjektene har hatt pause for eksempel, så har kanskje en del av de dyktigste har gått til for eksempel til annen seiling, da, så, som er, hvor de har vært attraktive, så de har vært av de som har hatt mulighet til å seile en del i dette året. Da. For det har vært en del seiling, så vi har seilt litt alle sammen, mens for meg så har det ikke vært så viktig å begynne med nye prosjekter siden jeg har barna hjemme. Mm. Men dette er altså da en prolog, som det heter. Dere starter i Polen, og så skal dere vel innom flere baltiske land, blant annet innom Stockholm, og så seiler dere derfra og avslutter i Lorient, for der begynner selve denne Europe-regattaen da, som er en del av Ocean Race, eller en del av, ikke Volvo, men Ocean Race. Ja, omtrent sånn. Vi startet fra Polen fordi det er polsk lag, men nå har vi flyttet oss til Klaipe da, så her starter regattaen. Så det starter i morgen med et coastal race med, ja, jeg tror det er halve poeng eller noe sånt. Og så er det akkurat som et sånn Volvo, eller som et ocean race med, ja, en slags import race og pro-am aktiviteter og sånn i havnet. Nå blir de pro-am aktivitetene nok litt skalert ned. Det blir spennende å se akkurat hvordan det blir. Så, men så typisk er det en importaktivitet eller to, og en programaktivitet eller to, og så er det et offshore-reis da mellom stedene. Så vi starter herfra nå i morgen med et coastal race på kanskje 30 nautiske mil, og så er det på søndag så starter første offshore-leggen herfra tilbake til Grynja, hvor vi har hjemmehavn med teamet. Mm. Så blir det et lignende opplegg der med noe coastal eller import race der og litt aktiviteter, og så er det videre til Stockholm derfra. Og så går det fra Stockholm, så går det til ned mot Kiel, hvor det avsluttes, og så har teamet litt ulike, i og med at teamet kommer fra litt ulike steder, så er det litt, dette er teamdrevet, den prologen. Det er jo et team fra hvert av landene som prologen skal innom. Og så er det, så møter jeg opp neste gang i Lorient etter Stockholm. Akkurat, så, og da skal du være med på selve den Europe Race som ender opp i Italia, ikke sant? Genoa, er det vel? Ja, stemmer. Så den, da skal den seile fra Lorient til Cascais, og så er det, altså ved Lisboa, og så er det inn i Middelhavet, Valencia, og så avsluttes Italia, ja. Hmm.
De båtene som skal være med i The Ocean Race, det jo da Volvo 65, altså entype-klassene, som har seilt i Volvo Ocean Race de siste gangene. Så der det jo en del båter. Noen av dem skal være med i The Ocean Race. Og alle de vel med på, i hvert fall de som vet at de skal være med i The Ocean Race, de vel med på denne Europe Race skal utifra. Og i tillegg til det så det altså da Imoca 60 som blir den nye klassen i The Ocean Race. Hvor mange båter av disse det nå i det som du skal være med på? Nei, jeg vet ikke. Det vet jeg ikke. Så jeg tror det i den klassen vår, så tror jeg det jeg tror det full pott med teamet, at alle båtene skal brukes. Så det vel ni båter, eller ble det åtte etter, ja, jeg tror det ni båter. Så, og så det noen i Mokka-team, jeg vet ikke om det en fem team der også, det jeg ikke helt sikker på. Jeg ikke så oppdatert på det. Jeg har hatt nok med mitt. Ja, nettopp. Men hva betyr det for deg? Er dette starten på et nytt Ocean Race? Eller gir du det når du har kommet til Genoa? Ja, det ikke starten på et nytt Ocean Race. Jeg tror ikke jeg skal seile rundt jorda igjen. Men i hvert fall ikke et helt race. Noen involvering kan det være, men dette her en one-off utgangspunktet for meg. Med får vi se hva det blir med ja, etter hvert selvfølgelig. Så det mange team å ta, og det jeg tror det vanskelig å dra går hjemmefra i et år, så som vi har det. Jeg har jo seilt et par runder fra før, og vært en del år i utlandet, så jeg tror ikke, jeg har vel ikke helt den sulten på å seile rundt jorda som jeg hadde for 10 og 15 år siden. Nei, så det betyr at du har mer kortvarig oppdrag, hvor du med en regattauke her og en regattauke der kanskje. Og så det vel kanskje slik at du rådgiver og følger lagene underveis, i den grad det lov. Ja, de to siste årene når det gjelder Volvo Ocean Race, da, som har vært, så har jeg jo hatt en rolle på land, som enten som rådgiver på strategi og performanceanalyse, eller som coach, da, som det var for jenterlaget SCA. Og så, men hoveddelen imellom der, det jo alltid en del tid. Da vi jo typisk hatt fire lag som vi seiler med gjennom sesongen. Da. Så har det blitt kanskje tre etter hvert som det ble barn hjemme for tre-fire år siden. Så det har jo skalert ned en god del nå, så jeg er mye mer hjemme nå enn jeg var før. Relativt lite i utlandet egentlig, men det meste av regatta internasjonalt det er en liten uke regatta, så det noen dager trening før det, og så det reisedagen, og så blir det typisk sånn 10 dager periode borte. Og så, bare litt variabelt imellom. Nå har det vært, nå har jeg fått bygd meg opp litt underskudd på seiling, så da var det greit å ta på seg den her. Nå det jo 2,5 uker, og så blir det 3 uker. Og så rekker det bare akkurat en karantene hjemme en reisekarantene hjemme imellom der. Og så skal jeg seile Aegean 1600 nede i Hellas. Rundt i greske øyne der etterpå, så det blir ganske intensivt nå frem til midten av juli, så ja, det jo 80% av tiden ute og seiler. Hvem skal du seile med i Hellas? Det et X-Jobs-team, det jo også ganske lav profil, så det vel 50-50 proffer og amatører på det å tenke. Vi seiler en sånn 44 foter, så det vet jeg heller ikke så veldig mye om enda. Men ja, i hvert fall ellers har du seilt en del med Nicolai Tangen. Hvordan ser det ut fremover? Ja, det vet jeg ikke noe om. Jeg regner med han ganske travel, så nye karrieren hans, så tror jeg ikke det plass til så mye seiling. Så jeg har ikke noe der på kalenderen fremover. Jeg har vel ikke noe antakelse om at det kommer noe heller. Nei, men det seiling som ditt kommersielle liv for tiden, og det ikke noen endring på det. Du har ikke noen annen jobb i næringslivet eller noe sånt som gjør at seiling kommer i andre rekke?
Nei da, ikke noe spesielt der, så det er seiling, absolutt. Får vi se hva det blir videre. Det er jo sånn, hvis man begynner å bli litt eldre og seile litt mindre, så kan det hende at det naturlig runder seg litt av på et tidspunkt, men det kommer til å ha en rolle i seiling videre, det er helt sikkert. Men det er vel litt vanskelig med, det er litt vanskelig å sette reise begrensninger når det er jo som alle annen idrett at hvis man konkurrerer og trener mye så blir man god, så hvis man gjør det litt mindre så kanskje det går an å leve litt på det gamle en stund og, men på de regattene som på det høyeste nivået så må jo ting skje kjapt, så da gjelder det ikke å være rusten, så vi får bare se hvordan det bygger seg opp igjen nå etter at hvis det blir slutt på pandemien, så får vi se hvilke team som kommer opp, om det er noen ting der som ligger godt til rette. Så jeg prøvde å velge prosjekter som er mindre reisetid og litt nærmere hjemme enn det som har vært før. Så vi får se om de prosjektene kommer i gang igjen. Akkurat. Hva tror du om det nye Ocean Race med Brisius og Salien? De har jo god kunnskap om Ocean Race og til og med tilbake til Whitbread-tiden, så det er vel ideelle ledere for dette nye konseptet. Hva tror du om det med to klasser? Ja, det er vel en naturlig utvikling det. Hvor 65-foterne blir en litt inngangsbarrieren for å være med der blir mye lavere, og for i hvert fall å være med på og med mulighet for å vinne, fordi det er en type. Og så er det jo naturlig for Reza at de verdens raskeste båter på offshore er med der. Da er det naturlig at de, når ikke Volvo 70 utviklingen fortsatte, så er det jo naturlig. Så det blir litt sikkert bra med i Mokka-båtene. Men det er en del år siden jeg seilte de mer franske type båtene, så det er klart det er veldig spennende. Må man eie en sånn båt for å være med, eller er det mulig å leie dem fra Volvo og Erdio sin tid, flere av de båtene? Er det noen andre nå som eier dem og gjør det mulig å leie dem, eller må man... Jeg har ikke en arrangør lenger, så det er sikkert mulig å leie dem, fordi det er vel business for noen av eierne det, hvis noen vil leie dem. Det var jo ganske... Man vil jo betale ganske mye for å leie en sånn båt, hvis man er ute etter det. Men jeg er ikke arrangøren, så jeg vet ikke hvilken båter eventuelt The Ocean Race eier lenger. Jeg vet at denne båten er eid av Sailing Poland. Så, og ja, den båten som var Brunel, den er vel eid av den organisasjonen som stod bak det, eller som tok over det etter den regattaen. Det er nok en del båter som er eid av teamene rundt omkring. Men hvis du vil være med, så får du sikkert leie den. Ja, det er noe for en 76-åring å satse på det, så det tror jeg er lite sannsynlig, men det skjer jo en del allikevel på denne fronten. Nå er det også The Global Ocean Race, som er en gjenskapning av det gamle Whitbread, hvor man skal seile, det er vel fire stoppover, og der er det jo meldt seg veldig mange av de gamle Whitbread-Volvo-båtene. Volvo 60 for eksempel, som jo var en klasse, de maxi-båtene som var med den gangen, mange av dem er meldt på. Og så er det vanlige båter, store turbåter som skal være med. Og det har blitt veldig populært. Har du noen kunnskap om det? Nei, jeg har ikke hørt om det. Hvilke stopp skal de seile til? Hvilke steder? Det kan jeg ikke fortelle deg i hodet, men jeg tror de skal ha fire stoppover, blant annet det er vel et stopp i Australia i hvert fall. Og sikkert også i Cape Town og et eller annet sted i Sydamerika på veien tilbake. Så det er et rest som har stor interesse, hvor det er snakk om et par norske båter til og med som,
som tenker å være med på det. Men det er ikke noe som du har hørt så mye om. Nei, nå har det vært... for det første er det dessverre ikke så veldig mye kontakt i Norge. Jeg har vel selt en regatta med nordmenn siden etter Team Academy for... ja, det begynner å bli... Hva er det? 18 år siden. Så det... Jo, det går. Tiden går, da. Mm. Men... ja, så jeg har vært såpass mye ute, så jeg vet ikke så veldig mye hva som rører seg i Norge. Nei. Så jeg har ikke hørt noe om den, nei. Nei, nei akkurat. Aksel, det er alltid hyggelig å snakke med deg. Litt for sjelden er det blitt. Det var hyppere før da, du var mer aktiv, og vi feiret din fødselsdag i på Lanzarote-utskæringen. Det var særdeles hyggelig. Og du har vel nettopp hatt fødselsdagen, har du ikke det? Hva sa du? Du har vel nettopp hatt fødselsdagen, har du ikke det? Jeg hørte ikke hva du sa, det forsvant litt internett. Du har vel nettopp hatt fødselsdag nå, har du ikke det? Ja, nå har det blitt et par måneder. Ja. Ja. Det er ikke... ja. Det var ikke sånn kjempestor feiring. Det var midt i smittetoppen i Oslo-området. Akkurat. Om jeg bare tenker meg litt om 30-årsdagen din, da var du vel og seilte på vei til Brasil, ikke sant? Hvor du vant den etappen? Ja, det stemmer. Ja. Mm. Så da var det den gangen var det, jeg vet ikke om du var med på det, det var et stort Volvo-arrangement i Norge hvor de ringte live til båten. Det var meg som arrangerte det. Ja, nettopp da var det. Så, med Knut var der og Knut Rostad. Så da husker jeg det var bursdagssangen på satellittelefonen til stormen i Sør-Ishavet, så det er vel en jeg ikke glemmer. Nei, akkurat. Mor og faren din, de var også blant gjestene på dette Volvo-arrangementet, husker jeg. Ja, nettopp, ja. Ja, ja, tiden går, Aksel, og du får både skjegg og kanskje mindre hår, det ser ikke sånn ut, men litt eldre har du blitt siden den gangen. Men ikke for gammel til å seile med de store gutta, så lykke til med den regattaen som du skal være med på, både prologen og når du skal seile selve den europeiske serien da, for The Ocean Race. Ja, takk for det. Vi har ikke så veldig forventninger til prologen, men jeg håper at i løpet av prologen så vi kan komme oss opp på et nivå så vi kan være i nærheten når The Ocean Race Europe starter. Ja. Vi skal følge med. Ok. Ha det bra. Ha det bra.